Hei! Velkommen til en ny episode av Computas sin podcast. Temaet for denne gangen Java One. Det en av de største konferansene, hvis ikke den største konferansen, for Java-miljøet, og tradisjonelt samler veldig mye folk fra hele verden. Men hva var det viktigste med keynoten? Altså det mest åpenbare selvfølgelig var jo da lanseringen av Java 9. Men i tillegg så har det da vært pratet også om veldig mye spennende ting. Blant annet det som skjedde på scenen var jo at de open sourced live, altså på GitHub, gikk inn på settings og sånt og trykket på open source en FN project. Yeah.